Der er klokka 7:15. God morgen, her er Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall er regn. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radioen når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen, og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for? Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser ikke som så veldig. Jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inndratt, og det blir trua med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå grunn alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med å mjuke opp NRK-monopolet. Sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etterne etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i 30-40, opp imot 50 stasjoner på etterne, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli, vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere, og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk, hovedsagen er musikk. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje, og intervjuer Ole Bjørn Rongen.